bestemte meg for å lage da, en liten mus som sitter på senga og leser brev. Hun jo barnepiken som vi ser går igjen som hushjelp og I flere andre scener. Og hun merker jo ikke at spøkelset kommer tassene ut av skapet. Og det her jo, det en veldig enkel scene. Det jo hennes lille rom, så hun har jo fått kunst på veggene som skal være sikkert både oppbyggelig og riktig for en barnepike. Hun prøvde å male syk pike og munk med da, mus I rollen I stedet. Og laget en liten sånn Jesus og Maria over senga. Og så har jeg formet ja, en sånn vaskeservant-ting, og en liten mugge og en potte, og vevet I matte. Så litt sånn forskjellige detaljer her. Og de støvlene hennes, snørestøvlene, har vært... Det også laget av ekte lær. Veldig fin sånn lær-type. Så de står jo klar. Og sånn som det kledd den musen, det faktisk en hommage til en annen inspirasjonskilde, som Beatrix Potter. Og hun har noen tegninger som helt nydelige av mus og andre små dyr, og da det en som fester meg veldig med, men mus med en enorm kyse. Så det liksom tanken bak denne ja, litt sånn tåplige hodeplagget hennes. Så alt da sydd av veldig antikke, fine stoffer med mye historie, og både fra min egen bakgrunn og andres.